个妹妹伊王，下个叔叔和表哥。Til lykke med et 170-årsjubileet for innvielsen av Kirke Vang i Risengebirge. Vi fra Vang og Norge gleder oss over å være med dere i feiringen. Vi gleder oss over alt det denne kirken har skapt av vennskap og kontakt over landegrenser gjennom mange år. Far til to av dem som med i dag, var med på feiringen av 90-årsjubileet i 1934. Siden har mange fra Vang vært på besøk i Karpats, og mange fra Karpats har vært på besøk i Vang. I 2001 var vi mer enn 80 stykker som var med på 825-årsfeiringen av kirkebygget. Og i 2005 var 35 av dere fra Kirke Vang på besøk i Norge. For 4 år siden giftet polske Agata seg og norske Magne seg her i kirken, og mange fra Vang var med på feiringen. Denne bygningen har gjennom sine 170 år i Karpats gitt mulighet for fellesskap på tvers av landegrenser, språk og kultur. Det ikke mange hus som har en internasjonal historie på linje med denne kirke. I 1841 ble kirken tatt forsiktig ned i Vang. Den var blitt for gammel og for liten, og menigheten ville ha større gudshus. Så ble kirken fraktet hundrevis av kilometer over fjell, i dype daler, ut Sognefjorden, over havet med elvebåter til Berlin, og derfra med 9 hestevogner til Risengebirge. Her ble kirken gjenreist, og i 1844 vigslet på nytt. I referatet heter det: «Den strålende innvigingsfesten var verdens domkirker verdig. Det var òg en vidunderlig fin sommerdag, og den friske luft og den storfelte natur sette alle de høye gjestene i feststemning. I dag lar vi kirken nok en gang gi grunn for feststemning. Gjennom 170 år det feiret gudstjeneste her, og mennesker har vært samlet i sorg og glede. Her har Guds nåde blitt forkynt, og mange har blitt styrket i troen og håpet. I Det gamle testamentet det mange salmer som innledes med ordene «en sang ved festreisende». En av disse salme 133, der det står: «Se hvor godt og vakkert det når brødre bor sammen». Dette en festreise for oss fra Vang. Vi gleder oss over å få møte dere nok en gang som søstre og brødre. Når vi deler dette jubileum med dere, Vang Stavkirke, Kirke Vang, gir oss mulighet til å oppleve grenseoverskridende fellesskap. Hverken språk eller kultur, politikk eller nasjonale grenser setter stopper for det fellesskap som bygger på Guds nåde i Jesus Kristus. Feiringen av denne kirken følger opp Paulus sine ord i Galaterbrevet: «Her ikke jøde eller greker, her ikke slave eller fri, her ikke mann og kvinne, dere alle en i Kristus Jesus». Vi takker for fellesskap og god mottagelse, og ønsker Guds velsigning over menighet og kirke.